Det den 9. desember, og god jul, folkens. I dag har jeg funnet ut at jeg nødt til å skaffe meg en liten rustning. Jeg kjenner at det på tide etter at vi har hatt det litt skummelt, føler jeg, å gå rundt her og ikke være noe beskyttet i det hele tatt. Så, jeg tror jeg skal lage meg en liten diamant chestplate, i hvert fall. Så det ikke akkurat julenissedrakt, men det får bare gå, tenker jeg. Sånn. Jeg blir jo så fin når jeg har en diamantrustning. Så hvis jeg kan bare lage en hjelm, og så kan jeg lage et par sko, og så kan jeg lage en bukse. Sånn. Og så tar det på alt sammen. Åh, det litt synd. Nei, jeg tror jeg bør la være å beholde den der, ja. Kan gå uten, fordi jeg har nisselue. Jeg har fått meg nisselue. Det så kult. Oi, oi, det veldig kult. Ok, la oss gå ned. Vi skal åpne luke 9 i dag. Spørsmålet om døra kanskje allerede er åpen. Vi får gå ned og se. Der er luke 3, luke 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hallo? Oi. Oi. Men de kommer seg ikke ut, da. De kommer seg ikke ut. Hva? Hallo? Oi, au. Ja vel. Oi, au. Er det sånn det fungerer? Kom her. Kom her. Kom her. Sånn. Hva tenkte jeg? Ikke slå meg. Ikke slå meg. Det er jul for folk. Det er jul for pokker. Kom dere vekk. Kom dere vekk. Jeg skjønner at dere også har nisseskin. Sånn. Haha. Var det flere? Var det flere som ville prøve seg? Det var ikke flere som ville prøve seg. Det er kanskje like greit. Ja. Der er luke 10. Morgendagen venter. Jeg gleder meg allerede.